Oi da! Mathias, vi skal holde litt mer på han! Jo, det har du! Den må du ta! Han spiller på! Mats! Ja! Ja da! Det er straffe! Det er overstått!
Hæ? Nei, det er bra, Kiko! Bra, Kiko! Bra, Kiko! Bra, Kiko! Du tar den, Andy! Ja! Bra, Volstad! Adem! Adem! Nei, kom igjen, Absal! Hele veien, eller? Magisk. Bra snakket med Bjørn! Kiko! Bra, Kiko! Lars kommer! Bil! Der er Lars! Der ja! Ja! Nei! Kom opp, boys! Bra, Lars! Bra, Lars! Bra, Lars! Kan vi få litt flaske nå med en gang? Ja! Bra, Ryan! Deilig! Kom igjen, Absal! Kom igjen, gutte! Kom igjen! Oppstad reduserer til 3-2 igjen ved Ryan Stone. Det er den døveste spikeren jeg har hørt. Vi skal få så mye pepper. Hvem er det? Kom igjen, boy! Kom igjen, gutte! Kom igjen, boy! Kom igjen, boy! Kom igjen, Absal! Kom igjen, Absal! Kom igjen, boy! Hva tror du? Kom igjen, gutter! Det er bra, dette! Kom igjen, Jesper! Ali Ryan, bra! Bra, Ryan! Bra, Ryan! 100% bra! Bra, Matt! Ikke slepp den! Ikke slepp den! Bra! Veldig bra, Ryan! Tilbake! Stil opp, you boys! Malstein, vi leder litt her! Ja, noe dårlig! Bra, Brian! Inna Martin! Martin, fort fær! Bra, gutter! Bra, Brian! Vi duella! Bra, Ole! Bra, Brian! Greit, det er bra, Ole! Kom igjen! Finne plass her! Ball igjen, da! Smart! Jelin! Har du holdt på midten her, Tarik Vares? Fullfører! Greit! Prat! Prat! Opp i min! Bra! Det var is! Kom igjen, Absal! Nei! Det er bra, Ryan! Bra, Ryan! Offside! Hens! Hens! Nei, kom igjen, da, gutter! Spenn inn da! Hei! Matt, du må hjelpe til! Martin, Vebjørn, Stian! Stian! Huet må! Kall i huet! Det er jævlig bra jobba her, Ryan. Det er bra, Arne! Charlie Nicholas, man.
han, det er sterkt han. For nå må vi lære av Volta her, altså. Ja. Alle mann. Indirekte gutter, da må vi løse det litt annerledes, må vi ikke da? Gå i skulder! Han ruller den ut igjen. Bare legg indirekte. Innspill av din! Ja! Tar du bare så ta med ballen ned til. Ja,